Hæ? Känningen efter. Hvor er det? Visa bakåt. Ok. Visa bakåt. Hva skal jeg gjøre? Nei, jeg må snu det. Jeg må snu det. Se her, følg meg, stopp. Her blir det rolig. De kjøper å kjøre på Lars her. Her er det action. Det her må miste førerkortet for. Stopp. Ok. De er på å kjøre på. Det her dokumenterer vi live. Nå er det sprayet inni biler her, ser jeg. Det er action, det er Sian som kjører gelendevagen foran. Holder jeg på siden her nå. Vinteren kommer, så får vi filme her. Hold deg litt lenger bak her nå. Vent. Hold deg med. Så. Jeg sier, følg etter. Det her blir action, altså det som har skjedd, og vi ser her nå, vi bare ser hva som skjer. Her er det skikkelig, her er mordforsøk! Der er mordforsøk! Hva faen? Stopp her, stopp! Hva faen i helvete?